Hei hei, og velkommen til en ny vlogg her på min kanal. Jeg igjen med Thea, fordi vi sammen hele tiden. Vi bor sammen, vi dusjer sammen. Ja. Å, vent da, her var det en vannpytt bare. Tråkket nettopp i hundebæsj. Nå skal vi på øya dag 3. I dag spiller De Lillos. Yeah. Og så skal vi se Hailey. Lykkelig. Og litt sånn, så det blir artig. Det skal være litt dårlig vær i dag, så vi får se hvor mye jeg får filmet på grunn av regn. Men ja, vi ses på øya. Men er det ikke alle her som har hørt denne plata? Ja, hvor mange er det her som er født etter 1993? Det må jeg si. Vi har den perfekt, ja. Dag nummer 4. Nå skal vi inn til Oslo og se nummer 4. Det er siste dagen av øya, så det her blir gøy, men det blir litt deilig å være ferdig også, hvis jeg kan være helt ærlig. Men det blir artig party! Tell me what I'm missing, I'm
their heart out. Det nå søndag morgen. Øya ble ferdig I går kveld, men jeg filmet aldri en hadedel, en liksom avslutning, så jeg tenkte egentlig bare gjøre det nå. Jeg ser kjempetrøtt ut, og det fordi jeg trøtt og sliten. Øya har vært veldig morsomt og veldig, veldig mye. Som man kan si det. Sorry hvis det noe rot I bakgrunnen. Jeg har rota som en gris. I dag skal jeg og Thea reise tilbake til Gjøvik, så det blir fint. Jeg gleder meg egentlig ganske til å komme hjem. Og så starter fadderuka på onsdag. Så det går ganske chop-chop fremover. Blir ganske hektisk. Ja, dere har jo sett mye av det som har skjedd på øya gjennom de videoene her. Det var nok mye mer jeg gjerne skulle hatt filmet, men det... Det ble jo litt som det ble. Men jeg ville egentlig bare anbefale noen artister som jeg ikke har hørt om før jeg hørte de på øya. Og nå må jeg bare huske på de da. Og det Harley. Var kjempebra, så sjekk ut henne på Spotify. Girl in Red. Ta en titt på det også. Dritbra. Boy Pablo var sykt. Det var så bra liksom. Og det sånn det høres ut som jeg... Nå sier jeg bare at alt bra, at dere må ta en titt på det, og det veldig sant. For det var veldig bra. Det var så mye flinke folk. Og Nedja, ta også en titt på henne. Men jeg vil absolutt anbefale å høre litt på de. Det de jeg kommer på sånn på rappen akkurat nå. Så var det jo utrolig mye bra, og så var det så mye bra musikk, som jeg både har hørt om før, og som jeg ikke har hørt om før. Så det var... Absolutt en opplevelse. Og det var egentlig det jeg skulle meddele. Jeg håper dere har likt de vloggene jeg har lagt ut denne uka her. Det har vært veldig morsomt å vlogge. Jeg synes det veldig gøy. Og fremover så kommer det nok litt sånn mer vanlige sit-down-videoer. Men det kommer nok noen vlogger snart skal dere se, for det skjer litt av hvert fremover. Så stay tuned for that. Hvis dere vil få med det, så det bare å abonnere. Jeg ikke redd for at det skal være noe rot I bakgrunnen her, ja. Jeg roter så fælt. Og legg gjerne igjen en like eller en kommentar hvis det noe du har på hjertet. Vi ses I min neste video. Og så får du ha en fin dag videre. Så ha det!